Og den plasserte fingrene på de forskjellige strengene uten å si noe ting. Og det gjorde jeg et par uker, og så memorerte jeg. Og så tok jeg gitaren, og plasserte fingrene sånn som jeg trodde det skulle være. Og så satt jeg der på loftet og øvde. Så gikk jeg ned til familien og sang den sangen som var veldig populær på den tiden. Å sole mio, å sole mio, å sole mio, å sole mio. Så var det vanskelig da. Å sole, å sole mio. Mio, o sole mio. Nå tenker jeg at jeg skal litt inn i fremtiden. Nå, det er deg på eldresenteret om 20 år. Da går det akkurat like sakte sikkert. Om 20 år? Ja, så kunne du vært der nå. Ja, absolutt. Du er alt for frisk nå til at det kommer til å være 20 år, så er det helt stil. Ja, frisk og frisk. Jeg husker når jeg var 70. Det var tidlig. Jeg løp meg rundt etter jentene, egentlig. Oi, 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 oi. Ja. Unnskyld meg, det er influensa som sitter igjen. Det går. Så var det altså da... Problemet var at han skulle være den som skulle lære meg. Ja, han var en god klarinettist, det har ikke med det å gjøre, men han var ikke noen god pedagog. Nei. Han var da først min far, og så ville han veldig mye tenke på å oppkalle sin sønn etter to av verdens største klarinettister. Det var bra han ikke var trompetist, han ble hette Louis Borg. Louis Borg, ja. Louis Borg. Fett Borg. Men det var jo trompet jeg ville spille da, for broren min spilte trompeten. Det var litt tøffere. Ja, men jeg har tennet på tørk, og da liksom... Da ble jeg med sånn. Så mine tenner passet jo bedre for klarinett da. Så... Var det sikkert det faren din så? Her har vi et klarinett-emne. Han sa at du bente dem. Bruker smukt lengst mulig. Ja, smukt som jeg så lengst mulig. Jeg brukte smukt til jeg var 10 og 12. 11 år. Og da gikk det litt hot. Ja. En gang med Skylanders, jeg tror jeg i 63 eller 64, i Malmø. Og da viser du frem 5-10 minutter av et eller annet som du har lyst til å vise frem. Og så sitter fotballsjefene da i salen. Noterer seg, ja, den har jeg lyst til å ha. Ja, litt sånn talentspeiling, ja. Ja. Og etter hvert som de har fylt opp hele greia seg, så sendte vi papirene sine til hovedkontoret, og så sydde de sammen en turné da for disse artistene, som passet, sånn som var jo veldig velorganisert. Og jeg husker den gangen som jeg var med i Malmø, så var det jo ganske spesielt da, fordi det var Skyliners, som jeg var medlem av. Og så var det Kjell Karlsons rondeorkester med Abbe Børre og Anne-Karin Strøm. Og så var det Wenche Myhre. Og så var det vel en tid, jeg husker ikke hvilken det var. Og alle vi, 4 eller 5 på toppen da, var det de som fikk mest tilbakemeldinger. Så vi reiste da på turné.
Og det er ganske pussy å sitte etterpå i Norge etter så mange år og vært deltaker til noe som var så norsk på den tiden da. Ja. Så jeg vet ikke hva det skjedde ut vi gikk der. Ja, det var en sånn en ganske stor utveksling av norske og svenske artister ja. Hele veien der. Der hadde faktisk Norge en del levert oss i Sverige, og vi har jo... Ja, men ikke mye snakket om da han var her. Grunne Målvik. Også Kleveland, Grunne Målvik, alle disse husker jo de, den muligheten. Det var tydelig at folkparkturné var veldig viktig for å komme ut blant folk. Og, det var det eneste vi hadde, faktisk. Ja, ikke sånn det foregikk. Fordi at den 19. mai i 1968, Målvik kan vel si at det var den dagen som kanskje forandret mitt liv så mye som gjør at jeg sitter hos deg eller hos dere her i dag. Fordi det var en søndag, vi var spillefri. Kjell Karlsens orkester skulle spille på gamle Ribo. Husker du det? Gamle Olav. Og spurte om, også Kjell Karlsens orkester har da fått et syke fra på. Det var etter kanskje. Og de spurte om vi kunne tenke oss å spille på Ribo den kvelden. Og vi sa ja. Der var Kirsti Sparbo. Og så ble vi presentert av Pompelles folk som vi kjente. Og den kvelden så oppstod det et tykket spesielt mellom Kirsti og meg. Samtidig som vi holdt på å spille med flaten. Og hadde ikke jeg møtt Kirsti den gangen, så hadde jeg selvfølgelig aldri kommet med til Norge. Så enkelt er det. Jeg vet at Kirsti skal være her som neste gjest, og hilsen er massevis. Så hun har jo betydt veldig mye for meg, altså i min vei å gå i livet, kan man jo si. Jeg har jo litt gjennom med det jeg gjør også, selvfølgelig. Men det er jo, jeg hadde jo aldri flyttet til Norge hvis jeg hadde vært for Kirsti. Det er alltid disse navnene, ikke sant? Når jeg kom til Norge i 1968, når vi snakket om deg, da var jeg sier det uten bykser. Jeg var veldig svensk. Veldig arrogant. Norge. Hva tenker du når jeg sier Volga Moskowitz? Den type biler gikk som taksibiler og biler i Oslo. Jeg trodde jeg hadde kommet til Øst-Tyskland. Husker du sist jeg hadde en liten datter? Hun kokte bleier. Det er noe som man gjorde den gangen, sikkert, men ikke Sverige, for der hadde vi plastikkbleier og sånne ting. Ja, det var en veldig, veldig stor forskjell. Jeg mener med det, pluss at jeg kom. Hvem vet Santa Fe? Knuste vann. Hvem vet Santa Fe? Knuste vann. Hvem vet Santa Fe? Knuste vann. Hvem vet Santa Fe? Knuste vann.